for en utsikt over Hardangerjøkulen. Her nede så ser du turistforeningens hytte på Finse. Og derifra går det et skispor opp mot Hardangerjøkulen. Kanskje jeg skal prøve meg på det I morgen. Det ser jo helt magisk ut der oppe. Sikkert jeg tør å gå så langt, men... Klart utsikten herfra jo bare helt fantastisk. Nå skal det sies at jeg helt ny på fjellski. Så jeg satt I går og så på YouTube hvordan man svinger på fjellski på vei nedover. Så det skal jeg øve meg på nå. Dette var en utrolig bra opplevelse med fjellski og kortfeller. Ikke noe mer klistertull og ikke noe mer baklatte ski. Det bare å labbe oppover. Det kjempedeilig. Say no more, sier jeg bare altså. Se på de fine svingene. Woohoo! Jeg kom meg ned, og det funker som bare rakkeren. Da jeg nesten nede. Jeg tør jo ikke å gå så veldig langt. Jeg har jo null erfaring med å være på fjellet alene. Og værforholdene her oppe på Finse skifter utrolig fort. Så her det best å være på den sikre siden, alltid med sekk og det man trenger å ha I sekken. Men ja, jeg tar ikke de lengste turene, det helt klart her oppe alene. Da jeg nede på hytta og tar en velfortjent kaffe og kvikklunsj I solveggen. Det jo så kjempedeilig og varmt her. Åh, helt nydelig og vindstille inne. Litt skarpt lys, så jeg tror jeg skal ta på meg solbrillene mine igjen.